vært fra her I morgen. Tog jeg til imest kjenne I andan. Og jeg bare være ærlig. Det vi må være før. Til det at Nei, jeg vet ikke, jeg kjenner til at jeg nok så særlig plasseraver og I høldene. Jeg har jo kall fra gode, og jeg har størst her fullførst her, og til så østlig innebåret at gjørs disse her, disse talene her, innsløyene, som så har gjort alle tøyene. Og det ofte at tala til kontroversielle, det som fjölden ikke ser, til at fjölden og I soppene kan man säga, sokken I soppene, og det bare sånn egen av hver øren, og fjölden vil løyt. Og her sitter jeg av søyelinjene og leser gamle klassiske bøker. Jeg leser akkurat øyne etter Grattan Guinness, som heter Protestantism versus Catholicism, eller Romanism in Light of Prophecy, fra 1840. Øyla gav en luthersk bok en tag, eller plutselig utgivende av en luthersk forleie. Som vidger det her at protestantene, fra reformasjonen og frem etter, tar seg på katolske kyrkjene. Tar seg henne i en øren brillen enn hva man gjør I det. Og så som man hikker på profetiene og til alt det profetiske innenfor Bibelen og I det. Det egentlig en størst ja faktisk I grunden en vittløying av tvøymen jesuitten. Hør meg nå, lukka forklare det her. Fra reformasjonen og frem etter så hukte man på profetiene til Daniel og I oppenberingene ved en teologi som øyter historicity, eller historical. Det at man sa til at profetien I Daniel om de fyra rujtjen I her, og så at det lytla hotne som kom opp, tar seg til helt klart paven. Og han taler mykje blasfemisk år, også hvis man samarbeid ved oppenberingen av Seidjan, om så skøtjene, og han sitter I Rom, tar seg da pura klart. Men egentlig et net kastet iver egen og alle protestantene og I Vestrømmen der, årsak av som heter futurism. Det til man sier til Antikrist, det en person som kommer helt I endan I trangdartøyene. Og det gjør det der bare for å få protestantene å ta egene av katolske kyrkjen og Vatikanen. Nei, vi hadde slett ikke vi pura sakleiser. Kvinnan som drukken av blauen av Tom Høylaud, Fløy vant til Babylon, tar for at endrøse gamla Babylon. Nu kommer enda tøyen. Tar for at endrøse gamla Babylon og Iran. Babylon Mikla og løgndardommer Babylon til nekka anna. Løgndardommer Babylon et andligt Babylon. Og hun sitter I Rom. Alle kongene undergivner henne, og hun rått iver ødlen mange vøttene. Nå sitter han mange vøttene. De vøttene, oppenberingen forklarer det selv, hun sier at vøttene folkesløyene. Somisten her ræver iver. Og så at jeg så ikke til at hikket du leser du gamle klassiske bøker, så først var det helt annen forståelse av tingene. Og til andre ting, til døms alt det vi
sodomien som kommer inn. Folk pura blinda fyrsten her. De blinda årsak at de høyra det og daglig et ord som heter samkjent. Køyrer alla tøyna, køyrer i samfunnet, køyrer i fjallmiddelen, og ikke som, og så, samtidig som nødje årene kommer inn, som nødje høydene, så klæger man til vi en nødje forståelse, og så dette det gamle forståelse vekk. Bare at jeg var smadronker, så var det kjenska, altså rævelig sint, og man har ikke som så ikke høyt om det, men hva var det at det var Sodom og synden, det som ønsker det er sodomi, det som det gjør det Sodom. Og i det kallar man det samkynning, og så får man frøyngar og doktorer og ditten og datten regellige inn i kringvarp av vidtje til en panelfund, og så faktisk jeg har lært i England i 6 år, og det er serfrøyngar, og det kører alle luftene ur, alle møtstøv i samfunnet. Jeg synes ikke tvørstur i jøkken som man har halt det nå fast, som man har satans liggen. Og her kom jeg inn til det, at jeg fra søylinjen ta i tåsuminstinns, jeg synes ikke det som remast og satanismo. Jeg synes ikke det av Vatikanet og hvert han øynast og pave antikrist. Og altså her falske bibler som kommer ut fra Asjans øynefors og frametter, det er jo antikristsbibler. Altså antikristsbibler. Og de aller fleste vilja tåsa som så, ja, altså King James, ja, så det bare øyn av viftene. Altså jeg kan takke henne, og hinner, og ditt, og ok, nu vi bare ryka i, nu kunne vi supplere dette her vi hæsson, og altså sånn det ødel. Det totale blindløgje. At det ikke samme bibel en gang. Ok, det innehelder så mye av ljøse at du først nok av vite til at du har frelster og vekser og synder, men at det ikke Guds røntseier, skurkeier, ekta år. Det det ikke. Det alexandriska. Det kommer i Jøkken Vatikanet. Framlåt i Alexandria kommer i Jøkken Vatikanet og inn i høymen, i Jøkken Vestkott og Horst, og så alle, det som tar byrja av, og så det som fortsetter så gjerne. Jeg vet ikke om du kan si at jo, det ganske mye trobløse til at jeg så rævelig alvorlig. Så og bergest vi ødlund som uimer. Og det godt. Det godt, det skal du gjøre, men så det kanskje ofte at onkel ville sagt at kjøt på i. Og om det til eller ikke, det var ikke til at jeg øyne på en annan døme om, men så nøyde de med sinter hvert vi ødlensene unge som høyrer det, og kanskje ikke forstanda det. De som forstanda det, de finnast. Som søtja akkurat og høyre, hvis jeg sier okkur satans, eller okkur så størst ord, så det bare, ja. Altså, jeg la meg omgang til et møte i Kollafyr i 2006, her som jeg røste meg opp og tåsa jeg kraftig i møte anstigten i middelen karismatikerne i Førjun. Og her sett en flokkur av en trusfolkun, og de fleste ble, jeg stod og hukte de bønt i egene og flangte de av i 5 minutter. Anstigter som de fåast vi, og som de tåla, at folk lever sammen avgift, og at de tåla og ståla verslig musikk, at de ikke avtala synd og andre sånne ting. Og av trusfolken var det bare tvøyr, som akkurat som lust å ta i seg det, og som nikkav og lukka som
amen, men henne så bara, det blev ill, det blev ordentlig, man sa, jeg så ikke da, at det kom noe svart i deg. Det tålte det ikke. Jeg så ikke på at årsaken var bare at det slett ikke rundt seg. Det fullkomlig starblind og kubort med til øynene. Og jeg ser tvær som så det. Og jeg kjenner tar, og hva hver tar Jeg visste at tar tvei edelig godsbøten. Og tar tålte det. Tar finner ikke ilt av det. Selv om jeg kanskje brukte en tvei sterskår, og det det som jeg gjør det kvart. Og det nøyver ikke med, altså, å kalla en spekka for en spekka, og kalla et satansbaten for en satansbaten, eller et tosshødd, eller whatever. Det egentlig i kærlega sagt, fyrir at fjölden skal vakna, og få egin i oppleten, og ikke være vittløyt, av som tenker, de som tåler anstikten og omgående taler et år i møtedamen, tar så øyn med å røyse seg og taler kraftige og i møte som tenker, og de får mer ilt av hånden enn hva de får av anstikten sjølven, så hun er ruskande gale vi tekken. Det vil jeg kunne si at skilja. Og at det suttje alla stedene. Alla stedene, mittlen gommel og mittlen ung og mittlen ødl. Nå fikk jeg sendt i Gjørkvaldi at Paul Johan Djurhus skriver av vårportalen at han samsirger vi katolikkene for alt det her, og at han bier for at katolikkene må få en gauan pava nast fyr. Hatta bare tog at man forgoda Billy Graham for 40 år siden i 30 år. Billy Graham. Tog at han dødde at tale evangelist, men de følelsene som kom det fram som katolikker, så sendte han det atter til sånne katolske kyrkjer av å få rådgjøring. Så blinder var han. Og så blinder sånne Billy Graham også. Og det kommer fram at Billy Graham var en frumurare. Det skal så gjøre av at sånne hans øysene. Det fullt av sånne Southern Baptists i Amerika som her over 4,000 Southern Baptist pastorer som frumurare. Har vi hørt. Hvis ikke tar så feil nå. Så du, hatt er vel se i egen av falskje. Og en sånn verdig med å gå. Og han, ja. Paul Johan, ja. At det edelig Guds baden her. Ja. Ja, han holdt seg alltid på. Han fitter falkalige bløyer og alt det her. Han knokkrøtter, starblinder, lortende. Som vittløyer alle tjauna til å gauteka Antikrist. Altså han fullstendig av blåster, han ønsker lyser, han var et ønsker. Var et ønsker. Og nå først ilt av til at jeg kaller en verdig mann og knokker han blindan lortenda. Sørst du? Hadde tøyt problem. Hadde tøy at to erst støynrunden og avvitande og vil ikke feisa tingene. Jeg sier der fakta at jeg vet ikke løye under pavadøvnen på en nå som til tøy at har ikke valgt til det. At det akkurat som momdanerne her som de ikke drepa, til tøy at har ikke finnet valgt til å boja. Har vært trusti og jihad. Det første at et smigra seg inn, men tar det kom, tar det flertall og kunne gjøre det, så begynner det å gjøre det. Og hadde det akkurat det samme vi pava velte noen, anden i Vatikanen og at han for pava velte ikke høyla i anden, det Satan. Og i Vatikanen en risastor standmynd av Mario.
Og under henne fauti en mævur vi lengur flakrande harri, og han en bók. Og den standbinden kom ut annaferna atana reformasjonena, og man har spurt tar som her, hva det? Jeg har tjånt Maria, som tar for goda. Ja, hva resten her som hun trakkar da, som en bók, hatt Luther. Ja, hva bóken så? Til tjånt Bibelen. Tar identifiserar seg med Maria, og hon skal trakka Luther nyer som gav okkom Bibelen. Hvordan satanist det ikke? Og det stola ditt. Det velsigna ditt. Skam fuktet det til, Paul Johan Jorus, tun drumpur dverst. Tun drukne dare. Tun blinda jomfru. Sovande og støyndeia og blinda jomfru. Skamma det av. Fra ævelagans eion gjer hatta falskjunum større skea enn hva ta gjer at jeg kallir en speka for en speka fra sylinjene. Jeg skal bare fortelle til kun. Det som allikevel nøyve med, og det som jeg føler i andan til at hvis ung folk kanskje avvidande og voik og sånt, hava fyllt mer liksom til la lust etter mer, men så få moin på av mer. Hvordan så vi tøymon? Jeg bier for tøymon, jeg bier om at jeg ikke må være årsøk til at nekka fettler, eller for moin på. Men hva sier Jesus? Signaur han, og ikke for moin på og i mer. Og Jesus kom til tann og tann steg, og han talar, og de finner moin på av honom. Hvordan ofta stendet det ikke? De tok seg moin på. Det var torra feiler. Det var ikke Jesus av feiler. Nå nevner jeg bare det som døme. Så jeg vil ikke samarbeide med Jesus, men jeg sier til at du kan ikke si at Jesus er i feil, og at de av røtten tok seg moin på av noen. Det var torra feiler at de finner moin på av noen. Tog at det åtte de ikke få. De som var suttjante og vitande, de tok seg ikke moin på av Jesus. Det var de som var vantrykkvant og blind og blambaie og støynerunden og ikke hadde høyrande øyra, som ikke skilt og som ikke hørte, som vi sier trusk, disse trusk-klapparene og Kodlavir 2006, som ble bare svarster i egen. Alt patjerskåpen ble svart. Det var 2 karismatikere ur havn, 2 ønglar som synsja saman, som lusto og toldu muna salt av å tale, men sjalt løyarerne, og i alle karismatiske vetingene, tar du svarster. Det var egentlig tøyre flangt av, og tar hukte nyer. Det ble svarster. Og jeg pøyka ut synder og anstikter, og i tørra mitt og sjálvande. Den er ikke snakk om ting ærestande. Armgar Arke, Bergur Debes Johansen og Paul Johan Jorus hava valsigna antikrist. For åpen lust for allen for falskje. De tror nekker blinder, støynrunder, blampeier, hornaleiser, andleiser, drumpar. Som drukken av hårdømsvøyne skøtjonar. Hver skøtjan til Vatikanet, hver trener av vøyn som skøtjer drukken vi, trener av falslærer.
Jeg trykker god røst opp Billy Graham. Han ble kattlet over her. Han begynte ved når King James og lustet etter hans første talen fra Altrusjon, så det utrolige salveier. Så får han blanda seg ved økumeniske rørslene og gjør det ferie til pavadømme. Han bare vil avvidende, dommer. Og lustet det så etter honom til endans. Så sitter man bare og rister i høttene. Han gjør akkurat lite lukka som han stinger høttet på nekka fyrir så akkurat med at han druknar. Og så tar han vi Robert Schuller en fyrir og sier til at folk som enda ikke kjenner Jesu navn kunne bli frelst til å fylgja til ljøsen og til heva. Hva er det? Det er et avnokta Jesu fullkjørta frelseversk. Det er et avnokta at det er ikke annet navn under himlen givet mitt manna som vi må være frelste vi. Det er et avnokta at jeg skammes ikke ved glede bådskap Kristus til han er Guds kraft til kventan til frelse for kventan som tror for jøda først og så for grikka. Glede bådskapet må prætikast og du må trygg hva han vita og tekke med Jesu for å være frelste til ikke frelste råttan. At det er avnokta Jesus. At det er avnokta frelsen. At det er avnokta Jesu navn. At det er avnokta alt. Og så er det også kommet fram at han var en høgtstandande frumurare. Og kjem til høgt opp i frumurarskap, så tilbyr det Lucifer. Paul Jan Julius. Man stod en frumurare også, ja? Og jeg lukte det og sødde det i ødlun, som vet du, disse mennene ble idoler. Kenneth Copeland ble en idol, Benny Hinn ble en idoler, og da ble du blinder, du fylgjer blind av en mann, du er fylgjer Jesus og hans åre. Du er genga, du er åre til ljøs av gøtemøyne, sier David i Salmen 1905. Du er åre, Tita ljøset til øyre genga ui og fylgja. Det er alltid en vante til man får fylgja månen. Nå, så jeg vil si at vi øyne kvann, tætje tykken ikke møgnboa. Få ikke møgnboa av mer. Er det bare nævur. Og jeg kan bare si at det som motiverer meg til ikke borskløg og hætur men jeg hætter det ytla, og jeg hætter lign, og jeg hætter falslære, og jeg hætter satans anda, og jeg hætter vittløgnsene som kom fyrir seg. Men jeg ble mer kjedder enn ekk annet til jeg sikker Berg Depos Johansen valsikten antikrist, og bia for antikristet. Han som der nu fer å velja, kan øyla vel være at han sørst i antikrist, til vi standa bort vi godtene til Jesu atkom. Være så dvorsta. Og vi kan lukka å sødja antikrist, og vi kan lukka å sødja han, men er atterferna hatla til en pre-trib rapture. Det vet at jeg har svinket en tverfer middelen her. Jeg har ikke fri for post-trib. Sjalt om jeg ser en 2-3 tegn i her, og i forløpene, og i tøyarlinjene som sier til at det må være 18 av trångtene, så allikevel, så gjør det ikke mening til hver brittlevs kvaldmål til lamsins. Jesus sier at han, i Johannes 14, han fyrt til himmel, så fyrer dere en sted, og så skal han komme at og teke okken tilsyn her. Og så jeg tror ikke på at brittlevs kvaldmål til lamsins vil jeg gjøre, det vil i himmelen. Og akkara ombrøyding og bortrykkingen vil i 4.15 kallet for en løgndardommer. Så det er god løgnede av synder. Og et annet som egentlig
vittnar för mig nog så kraftigt. Det alla dessa drömmarna som frälstryggande folk har utom alla hjørnene i det, bortrykkingen av Jesus atterkomme. De drømmer til at Jesus kommer atter, og så kommer trangt, så kommer krud, så kommer antikrist. Det tøyene, ta vera vid rikt borster, kjalt 4-5 år gammel på den. Altså, jeg subscriber til noen tverrtrykse kanaler her som lustig etter sin drømmen. Ofta når bare tar jeg legger meg sova, bare for at, herre, du kommer kjøtt. Og så hører jeg luttelig bøttene fortelle hva det var drømt. Og vittnesbord, siste 20 år, og veksande grad, nek mer i det, og ødel drømmer det samme. Bortrykkingen hender, som drømmer at de etter, og de pura bench, nu skulle de, så kommer forfylking og trangt, og antikrist kommer, røyser opp, og de må missa høttet. Så det jo bare søtja til at det og det som på en eller annen måte, i andan, og fra lukka som ætlu munnen troarløyve fra byrjan av heve frifire, og i andan. Og så kan du sige at ja, men så passar tøyarlinjen ikke. Det gjør hun ikke alltid. Heldur ikke vi så fyrre komo. Tingene vår er ikke sånn her, det akkurat som puslespil. Alt det profetiske som standa lengt fra, og sødja ting holdt ut i horisonten, og du sørst noen fjøtl her, du sørst det avklart, og så kommer de, hatta kom først, så kom hatta nummer 2, så kommer fjøtlen, men fra avstandet ser alt ut til, du heldur, hatta var først, hatta var næst, hatta var 3, men rekkefølgen ikke så. Så det en løgndardommer. Og det som jeg har fri for, ikke ordentlig for å forklare det. Men det som jeg trykker og har fri for, og det støver vi, det til at Jesus kommer atter, bortrykkingen verer, en trangtene. Da var sånn til østen i opprørsning. Og så kommer trangten. Og som er tog som en 6 år trangt, som er tog som en 3,5 år trangt, tog at den kjente Arvik, den skjeitjunda Arvikan til Daniel. Tar sier til at Jesus oppfylte 4 helt av det. Og at trangten bare var 3,5 år. Trangten som nu kommer. Jeg vet ikke om hvordan det Altså, akkurat som jeg ble så forvirret av lust at enda til å lære dem. Det er så samførende og kunne prekva så vel at jeg kom her til at bare at kvøyle og trunne. Og kvøyle og tog som jeg kjenner og i andan og har frifyre. Og så ikke andan tala at ja, jeg trykker tog til å være at bortrykkingen vil en trangtene, og så kommer trangten, og så kommer vi nye vi Jesus. Lukka som det stendet til Zakaria 1. Han skal komme, og alle han skal høyla av vi honom. Alle han skal høyla av til vit, til ikke anklander. Østen i åpenberingen nøytjan, til herligene som ruja vinen og kvøyten hesten, til øtle høyla av. Ja, men så må vi være rikt borster og ombrøyt arnt her. Og til at King James-bibelen tar en tåser om borstrykkingene og Jesu byrsting, tar tåser om 100 måneder
mun av under mun av Herrans dag. Hvordan var det? Nei, det er Krist som skilta. Og her sier Alexander skal bibler Herrens dag. Men om Jesu byrsting, 17. Thessalonikerbrev 2:2, at det ikke være kjøtt skrekka i sinne, eller aurekvast, hverst vi anda, eller vi åre, eller vi brevet som fra okkon, som at det hvor Krist vi hånd. Det hvor Krist. Det hans herre. Det er bryllupskvaldmål til lamsins. Det hvor Krist. Herrens dæver. Det dømeren som skal komme attana. Og det er også om at her at opprørsningen skal hente, at opprørsningen av sørste deg, ja, men det er sørste dæver for okkon. Sørste dæver for okkon, det ta Jesus kommer atter, og det deier oss opp, og vi får til himmels, det er sørste dæver for okkon. Og så vi i himmelen, annet på 3,5, eller skje, alle helst bare skje år. Alle helst skje år. Og så Herrens dæver å gjøre. Her som som alle tar lytte profetene til oss om Guds røye og døm og alt det. Trångten. Og jeg trygg vi at alle de som i Kristi Jesus, ta han kjemur, de skulle være ombrøtt. De som Krist, vi hans har kommet og stendet 4,15, skulle være ombrøtt. De som i Krist. Men man må også teka at her tar tudje modjanar vi at du måst hava olje og lampen og være brennande. Så at jeg vil si av øyne på en fylgje Jesus, fylgje Guds åre, fylgje kvarskje Billy Graham, eller Paul Johan Jurus, eller Berge Debes Johansen, eller Sjura Høygård, og så aldøyelses noen pavadevle. Fylg to Jesus Kristi. Det det som røynen gjør. Og kanskje ikke gjør så vel alltid. Men jeg vil, og jeg fylgjer etter. Og jeg røynt av gjørst det som det som min tjeneste og vil gjøre det. Og be Herren røynt sammen sånn at jeg kan gjøre det bedre. Og motivet kærløyde til mitt folk og mitt land. Det det. Og kærløyde til Jesus. Og en kolossal anstikt for falsklære og vittløying, særlig at han kommer i Jesu navn. Og til vanlig at til verre kan vi kvart tåke iver sånn at du kunne sagt at det kom noen år opp som ikke burde komme opp, eller ble søgt, som ikke burde bli søgt. Og fylgje mer ikke etter i tog, men fylgje Jesus i etter. Fylgje Jesus i etter. Han den gode Herren. Som vil fylgja, og som vil bya øyne på en annan om å fylgja. Og Jesu navnet. Amen.